Halli, halli. Takk å bli drete på, hæ? Fus, jeg overfor at du kiler han på luren og så han døde. Så har du til fuser. Ja. Så da har vi fuser. Fånn, vekker meg jævla. Ok, de hacker cams. Flash. Nei, det fuser. Det var to her. To her. Det er små helsen. Traff meg. Ja, traff det fyseren død, så. Hvem er det fyseren? Fuse er under one shot, herlig. Faen, var det en ace? Nei. Ja, vent, to der. Det var en ace da der. Ace da? Det var faen ace. Faen, jeg gjør det. Fy faen.